Ja, en riktig god 1. mai, den blir annerledes. Jeg har lyst til å si takk for invitasjonen for å kunne komme til Rakkestad og feire 1. mai. Nå er det helt åpenbart at det blir ikke slik vi hadde tenkt. Det blir en digital 1. mai, det blir en annerledes 1. mai. Og det er jo selvfølgelig fordi at den situasjonen vi har vært i, delvis er i, og nok delvis kanskje kommer til å være i Norge, den tilsier at en vanlig, normal 1. mai-feiring, den var det ikke mulig å gjennomføre i år. Men 1. mai er det, og det er viktig at vi markerer den dagen, kanskje viktigere enn noen gang. Fordi at fellesskapsløsningene er jo viktigere enn noen gang. Det viser seg jo når krisa inntreffer at det er fellesskapsløsningene, det er den sterke velferdsstaten som vi sammen har bygd og som vi sammen har ansvaret for. Det er den sterke velferdsstaten som er i stand til å hjelpe folk og bedrifter gjennom når krisa slår inn. Og jeg registrerer at partiene ute på høyresiden, som jo stort sett sier at de tror på mindre fellesskap, de tror på mer personlig frihet, de tror på mer privatisering, de roper nå på fellesskap. De vender seg nå til staten og statlige løsninger for å bære folk og næringsliv igjennom krisa. Det skal vi minne de om når situasjonen, forhåpentligvis om ikke veldig lenge, går tilbake til det mer normale, og disse høyrepartiene igjen kommer til å si at de ønsker å bygge ned velferdsstaten. De ønsker mer private løsninger. Og går vi den veien, så kommer vi til slutt ikke til å ha en sterk velferdsstat som kan ta de tunge løfta når krisa slår inn, slik vi stort sett alle har opplevd nå de siste ukene. Mange, mange tusen i vårt eget fylke har måttet gå hjem fra jobben. De har blitt permitterte. Noen har også opplevd å miste jobben, blitt oppsagt på grunn av krisa. Og jeg registrerer også at vi har en regjering som kom til Stortinget og som ikke innså alvoret tidlig nok. Og når krisepakkene kom fra regjeringen, så måtte Stortinget ta grep. Opposisjonspartiene på Stortinget, med Arbeiderpartiet i spissen, måtte ta grep for å gjøre de krisepakkene vesentlig bedre. Det var ingen sosial profil i de krisepakkene som regjeringen hadde lagd. Det var det Arbeiderpartiet og opposisjonen på Stortinget som måtte sørge for. Og det har vi nå gjort i flere omganger. Og så ser vi også at det er ting som vi må justere, det er ting vi må gjøre bedre, og det lytter vi til, og det lærer vi av, og vi skal gjøre så godt vi kan for å hjelpe folk og næringsliv til å komme gjennom dette på en skikkelig måte, på en god måte. For gjennom det skal vi, men da viser det seg altså at det er ikke høyresidens ideer om private løsninger og nedbygging av staten som er svaret når krisa inntreffer. Det er fellesskapsløsningene, det er de holdningene, de løsningene vi som arbeiderbevegelse har stått for i 130 år, mine venner, som viser seg at er den rette medisinen når krisa slår inn. Som sagt, vi skal ut av denne krisen, og den jobben, den starter nå. Fordi at vi må ha samfunnet tilbake i normal gjenge. Og kanskje det mest grunnleggende viktige av alt,
vi må ha folk tilbake på jobb. Folk må ha et arbeid å gå til. Uten at folk har en jobb å gå til, uten at vi har et næringsliv som fungerer, så vil heller ikke Norge ha en velferdsstat på sikt. Så her er det viktig at vi nå får politiske løsninger på bordet som gjør at Norge kan reåpnes, og at vi gjør det på en skikkelig måte, og at folk fremdeles skal ha en jobb å gå til, for det er noe av det viktigste vi har, det er jobben vår, og det er det mange grunner til at det er noe av det viktigste vi har. Så det blir en kort 1. mai-tale i år, men situasjonen er som den er, og som sagt, vi har vært i en krise, vi står delvis i en krise, men vi skal også ut av den krisa, og den beste måten å komme oss ut av den krisen på, det er at vi har et sterkt fellesskap, at vi bygger en sterk velferdsstat, hvor vi hjelper hverandre, hvor vi har fellesskap og vi har samhold. Og det er noe av hovedideen bak hele 1. mai-dagen. Det har det vært i over 100 år, og nå ser vi at det er faktisk fellesskapet, det er samholdet som er den beste medisinen når krisa treffer. Vi som arbeiderbevegelse skal være stolt av de løsningene vi har stått for i fortiden, for det viser seg at de løsningene også fungerer i fremtiden. Ha en riktig, riktig god fortsatt 1. mai.